alle sammen, velkommen til en ny motorvlogg. Med meg, som dere ser, i dag kjører jeg bobberen Yamaha Virago 125. Dere er noe jævlig! Nei, jeg gjør ikke det altså, men... Oi, jo da. Ja, i dag tenkte jeg egentlig at dere skulle få bli bedre kjent med denne, på en måte. Tenkte å finne et sted å stoppe da. Jeg kan vise dere litt hva jeg har gjort, for eksempel. Som dere ser her, det er det sikkert flere av dere som lurer på. Det skal dere snart få vite. Så bare finne et sted å stoppe. Dette var jævla trygt. Til alle dere som ser denne videoen nå, jeg har en video ute på denne kanalen her, hvor jeg bygger om denne sykkelen. Og du ser på en måte alt jeg har gjort da. Ta gjerne og sjekk ut den. Snart så har den 100 000 visninger. Men i løpet av denne videoen her kommer ut, så har den sikkert kommet 100 000 allerede. For nå er den på 99 000 eller noe sånt. Og det er jo faen meg helt sjukt egentlig. Jævlig morsomt. Det hadde vært jævlig gøy hvis denne videoen her hadde fått 100 000 visninger. Som aldri kommer til å skje. Ta gjerne en liten titt på denne videoen. Jeg kommer til å legge link i beskrivelse. Så får dere bare sjekke den ut. Den er jævlig heftig, ass! Den er ikke så jævlig god å kjøre over fartsdumper. Jeg har senka den, tatt på nye dempere bak. Slik at den blir lavere, rett og slett. De er jo strammet opp. Helt jævlig, så hver eneste jævla sånn der fartsdump, så slår jeg meg halvt ihjel. Jeg er litt redd for sånne svarte passater. Ai, jeg hører det i veien, det er jo faen av farlig. Ja, den sykkelen her, den er faktisk jævlig morsom å kjøre. Selv om det gjør litt mot i ræva av og til, men... Det er liksom bare, kan man bare sitte her og kruse. Bare, solgt så. Nei, her tenker jeg. Her går han. Der har vi den. Jeg kan vise dere et bilde av hvordan den så ut. Sånn her. Sånn så den ut, før i tida. Det var før i tida. Gjort alvorlig mye med den, vet du. Hvor skal jeg begynne? Bytta styre. Dette var jo sånn sølvaktige greier, så lakka svart. Dette var jo også sånn kromaktig. Lakka svart. Disse er lakka svart. Motoren. Den er lakka svart. Disse dekselene på siden er lakka svart. Skjermen. Som dere ser på det bildet. Så er jo den skjermen sånn langt ned her med sånn der gigasjær sånn løkt. Og et sete oppå der med noe dill og vet du faen. Skjermen er kuttet. Lakkert svart. Kjøpt nye dempere for å senke nå. Og så er lakkert i svart. Exhaust-anlegget er tatt på sånn exhaust-type. Og så er lakkert svart. Det er originalanlegg. Så det er ikke sånn skikkelig gromlyd inn. Skal gjerne bare kutte av bang rett av. Det er vel gøy. Da får jeg sikkert problemer med satans veivesen. Så jeg satt på white walls på dekka. Blinklysa bytta. Dette er blinklysa. De var litt mindre. Original blinklysa, vet du. De var jo nesten like stor som denne her. Og gule. Da ble de svære appelsina. Det gidder ikke jeg altså. Funker helt greit, kan man si. Lyser best om natta. Ellers bruker jeg bare armen eller bein, bare viser hvor jeg skal. Sete. Det er jo nytt, kan man si. Gjort litt av hvert av ting her, for å få dette til å sitte, da. Under her er batteriet. Det er ikke så veldig tildekket for regn. Det er litt dumt, men hvis det regner ute og jeg må ut og kjøre, så kjører jeg bare MT-en. Så det er ikke noe problem. Tanken her. Nå kommer vi til dette greiene her, vet du. Uffa meg. Her om dagen, det vil si i går, skal jeg fylle bensin. Fikk jeg sørt litt utenfor her, og da fant jeg papir. Skal bare tørke. Og det her, vet du, dette er plastidipp.
Så jeg kan vise dere litt nærmere. Plastidip er jo sånn lite belegg bare. Plastikk som man kan rive av. Som er bare sånn slags folie da. Bensina den er såpass sterk at den bare reiver hele driten. Så jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre. Originaltanken i blå er jævlig fin egentlig, vet du. Og jeg vet ikke helt hvordan det blir hvis jeg lakker med plastidip over her. Det blir sånn rart her, men... Ja, ja. Jeg er ikke så nøye med den sykkelen her, kan man si. Det skal være litt sånn røft. Jo, jeg bytta skiltoppheng. Det var et jævla slit. Og så har jeg på pegs, da. Disse her. Det er jo egentlig til passasjeren, som... Ja. Kan ikke akkurat sitte bakpå der nå. Men jeg pleier å stå på dem, da. Når jeg skal over, for eksempel, fartsdumper og sånn. Og høl i veien og sånn, for det da... Det er ikke så jævlig mye demping i det greiene her. Noe av det som faktisk er litt tøft med denne her, er jo at... ja, dere vet folk med... KTM-XC og VRX og... Husk hver nå, hele denne pakka der. Drar på bakhjul og så skraper om. Jeg klarer ikke akkurat å skrape med denne skjermen her. Men som dere kanskje ser, jeg kan vise dere her. Så skraper jeg med potta. Og potta her er jo helt nedskrapa. Og så i rundkjøring og sånn, så pleier jeg å skrape litt på fothvileren her. Da gnistrer det litt, vet du. Det er morsomt. Av og til skal jeg trengte en kameramann. Jeg løper alt og frem og henter kamera. Her vet du. Altid lurt å ha med seg verktøy. Woohoo! Lurer på hva jeg skal gjøre med det her, ja. Frist litt å ta av. Kanskje bare... Ja, ja. Det er litt slitt, men det går jo fint da. Noe av det beste da med hele greia her, er jo... Der ja! Det er jo helt nydelig. Det blir ikke noe bedre. Hvis noen av dere lurer på noe, så... Det er bare å kommentere, så svarer jeg så fort som mulig. Her må man stoppe, det har jeg lært. Det er kun 10 hester, vet du. Det er ikke 15, sånn som i alle disse andre sykler. Lik videoen, abonner. Det har gjort meg jævlig glad. Kommenter gjerne i videoen hva du vil kan bli bedre med disse videoene. Nå har jeg kun lagt ut 3 stykker, da. Men hva du vil at jeg skal gjøre, noe du lurer på. Bare skriv! Bare skriv nå! Virker jævla desperat, men... Nei, det er jeg ikke. Så snakkes vi i neste video. Ha det bra! En ting jeg glemte. Det er nå, følg meg på Instagram, legg meg til på Snapchat. Ja. Bare gjør det, dere. Jeg er ikke farlig. Og så snakkes vi i neste video. Ha det bra.